Denne gangen vil vi vise dere et moderne og ungdommelig utgave av det klassiske Diva-look, winged eyeliner og røde lepper. Vi har valgt å bruke Mineral Infused Face Primer i varianten Radiant Glow med tilsatt shine som gir ansiktet glød. En primer får sminke til å legge seg flott på huden og gjør at den holder lenger. Litt concealer legges under øynene for å lysne øyenområdene opp. Bruk en liten stripper brush til å fordele foundationen din over ansiktet. Til dette looket skal det bare ha et tynt lag på huden. Flotte bryn gir ansiktet ditt karakter og danner en vakker ramme rundt øynene dine. Med Eyebrow-kittet får du flotte og definerte bryn. Du kan forme og farge dem med voksen og fylle dem ut med pudderskyggen. For å gi looket litt ekstra kant, børstes brynene igjennom med Treat and Tame. Det gir et litt busket og cool look. Bruk en bronzer til å skygge skinnbeinene inn med. Legg den i en myk linje ut fra midten av øret og ned langs undersiden av skinnbeinet. Vi har også valgt å bruke bronseren som øyenskygge. Bruk den på hele den bevegelige delen av øyelokket. Trekk gjerne fargen med litt opp over globallinja. Nå skal vi bruke eyelineren. En skarp winged liner er alltid flott, men kan godt være litt vanskelig å lage. Med en liten fast kost og en krem-eyeliner går det faktisk rimelig lett. Med en kremete liner kan du lage den perfekte strek som er definert og presis. Den holder lenge, så du kan danse hele natten og fortsatt ha den flotteste sminke. Legg lineren i små etapper og trekk den sakte frem mot vippekanten. Den kremete konsistens gjør det lett å jobbe med. Når du når ut til de ytterste vippene, skal lineren vinkles opp mot det punkt hvor brynene dine slutter. Tegn litt av gangen så du får den rette vinkel på. Når du er fornøyd med lineren, er det tid til mascara. Dette looket kommer virkelig til sin rett med masse mascara. Vi har valgt en som gir både volum og lengde. Prikken over i-et er vakre lepper. Med en lip balm tint får de både pleie og et flott look. Bruk eventuelt en leppekost til å påføre dem med. Med fargen Berry får leppene et hint av rød. Perfekt til dette moderne diva-look. Håret er stylet med myke bølger som gir en snert av Hollywood-glam. Tilsett et par glitrende øredobber, og du er klar til fest.